Ok, klokka er 12:15. Her sitter vi og pakker. Her er sjokolade. Veldig viktig å ha med. Masse rene klær som skal i oppebøkken. Litt ting og tang. Og vi er veldig spent på resten av pakkingen, om vi får alt med. Og hvordan det kommer til å gå. Oi. Vi har akkurat ankommet Elazar Park, som er en av de fineste parkene her i Egypt. And welcome to our vlog. We're here at the Babylon Fortress, and we're trying to figure out when it was built and what it was built for. Bye, vlog. Tur gratis inn i kirka. Det var veldig kult. Hele kirka er bare der. Ja, og den henger. It's called the hanging church, fordi at den er liksom bygget opp av tårn. Så gulvet er liksom bygget på taget på tårn. Så når du ser ned, så var det sånn langt ned i gulvet.